Ja, sånn som dette startet dagen i Merida. Det er nok ikke så bra det heller, for å si det sånn. Det er mye tåke. Men det skal nok ikke vare. Jeg er nå på tak av Mercadona-butikken vår. Det er jo fredag og tid for å handle litt inn. Og det er jo her disse to wok-restaurantene ligger. Foods House og Kino Peking 2. Får vi se hvordan det ser ut fra trappen vår. Tilbake fra handletur så kan vi jo bare se at togene er i ferd med å lette. Så det blir en bra dag frem til kvelden. Men det er ikke sånn at det blir noe drømmehelg, hverken her eller i Stavanger. Bare se på langtidsvarslet som kommer nå. Ha en god dag. I Merida så skal det nå stort sett være sol i dag, men det kommer litt irriterende regn til kvelden, bare for er det litt surt å gå ut og synge karaoke. Men det er først i morgen det kommer mye regn. I Stavanger kommer det mye regn nesten hele veien, men det er litt opphold i ettermiddag, så får vi nyte den oppholdsperioden så godt dere kan.